Å være på tur alene, det kan jo være litt stusslig. Så derfor så er det klart at man har lyst til å ha med seg sin beste venn på tur. Men man må også huske at i Norge så har vi båndtvang mellom 1. april til 20. august. Dette er først og fremst for å verne det sårbare dyre- og fuglelivet. Ja, små kyllinger og små dyreunger, de løper ikke fort. Og selv en liten, veldig snill puddel kan ødelegge egg og skade små dyr slik at de dør. Så ha hunden din bånd, så kan vi nyte naturen her uten å forstyrre dyr, fugler og natur.